Abortlova må bli endra dersom ein skal fjerne den selvstendige retten til å få abort når ein har barn med Downs syndrom. Det er slik rettspraksisen har utviklet seg, sier statsminister Erna Solberg. Onsdag føremiddag måtte hun og flere statsråder svare på ei rekke spørsmål om abortlov, sorteringsparagraf og hjelpeordninger da Arbeiderpartiet og Sosialistisk Venstreparti utfordret deg i den ordinære spørjetimen på Stortinget. Først måtte Solberg svare på spørsmål om regjeringen vil endre abortloven slik at kvinner som med dagens lovverk får innvilget abort, ikke vil få det. Hun understreket at det ikke er et mål, men at det nå handler om paragraf 2c i abortloven. Paragrafen blir opplevd som diskriminerende for mennesker med Downs syndrom og andre kromosomavvik, fordi en egenskap der har i praksis gir gravide lov til å få innvilget senabort, og eiker hun. Les mer. Solberg, bindestrek ikke Høyres politikk å endre paragraf 2c i abortloven. Ap avviser diskriminering. Arbeiderpartileder Jonas Gahr Støre avviste at formuleringa i lova er diskriminerende. Det er ikke nevnt en enkelt sykdom i den paragrafen. Jeg viser til praksisen. De som gjør vedtak i abortnemndene gjør kompliserte vurderinger og tek ikke lett på den oppgåva, sa Støre. Han viste til at de som opplever seg diskriminert er de som har barn med alvorlige sykdommer og er sterkt pleietrengende. De stanger hovedet mot veggen, og får sene svar og lite og mangefull hjelp. Det er der vi må sette inn tiltak. Her må samfunnet stille opp, i staden for et spel om abortlova, sa Ap-lederen. Må ei lovendring til, men statsministeren peika på at rettspraksis over flere tiår har gjort at Downs syndrom er blitt et selvstendig kriterium for å få innvilga sein abort. Altså må det ei lovendring til for å fjerne eventuelle diskriminerende element, mener H. Solberg. Innleia flere av svara sine med at hun svarer som høyreleder og ikke som statsminister, og at hun som statsminister kunne ha avvist å svare spørsmål som gjelder regjeringsforhandlinger og arbeid med partiprogram. Spørsmål knytt til ei ny regjeringsplattform kan vi svare på når den er ferdig. Seinabort og sortering i spørjetimen ba Ap-nestleder Hadia Tajik Solberg om å forklare hvorfor hun mener at kvinner som tek seinabort på grunn av alvorlig sykdom jo fosteret bærer et ansvar for å ha bidraget til sortering. Det vil aldri være ansvaret til den enkelte kvinne, men et ansvar som vi politikere har og skal ha. Vi må ha en debatt uten å forskyve ansvaret eller individualisere det, sa Høyre-lederen. Paragraf 2c i abortlova blir av høyresida omtala som sorteringsparagrafen og Downs-paragrafen, fordi den gir kvinner høve til å ta seinabort på foster med Downs syndrom og andre kromosomavvik. Solberg peker på at regjeringen ikke har noen politikk for å endre abortloven, men at de har åpnet for å endre på ordlyden i paragraf 2c og se nærere på fosterreduksjon i eventuelle regjeringsforhandlinger med KrF. Det vil skje med forutsetning om at rettene til kvinner ikke blir svekket, at livssituasjonen til kvinner blir lagt større vekt på, og at kvinner fremleis skal kunne ta abort når fosteret ikke er levedyktig, sier statsministeren. Ap-tåkelegg debatten. Hun understreker at ein må være varsom med hva omgrep ein nytter, men at ein også må kunne nytte omgrep som illustrerer hva debatten handler om. Særlig når Aps representanter prøver å tåkelegge hva debatten handler om. Hun viser til at Aps helsedalskvinne Ingvild Kjerkol i oktober sa til NRK at Solberg feilinformerer når hun kaller paragraf 2c Downs-paragrafen fordi Downs syndrom av medisinarer ikke blir regnet som en alvorlig sykdom. Det er slik at paragraf 2c uomtvistelig gir grunnlag for at påvisning av Downs syndrom gir rett til å ta abort en årlig.
Da må vi være ærlige og si at det er der, og at spørsmålet blir opplevd som diskriminerende. Egenskaper ved individ som veks, lever og har et godt liv i vårt samfunn, er et selvstendig grunnlag for abort, sier statsministeren. Les mer. Ber Erna om å slutte med begrepet Downs-paragrafen. Les også. Bindestrek Downs syndrom er ikke en sykdom. Det er annerledes het Downs og homofili. Også helseministeren måtte svare for seg i spørjetimen. Han ble utfordret på hvordan han definerer et ikke levedyktig foster, og på om han sammenlikner Downs syndrom med homofili. Jeg har aldri meint at alvorlig sykdom er sammenlignbart med homofili, slår Bent Høie fast. Overfor SV-representant Freddy André Øvstegård peika han på at mennesket ofte kan bli diskriminert ut ifra en enkelt egenskap, som kjønn, hudfarge, seksuell legning, funksjonshemme eller et ekstra kromosom. Jeg har gitt uttrykk for ei felles erfaring. Dette er ei erfaring som gjør at det går ei linje mellom borgerrettskampen i USA, likestillingskampen, kampen for rettane til lesbiske og homofile, og de funksjonshemma sin kamp mot diskriminering og for helt universelt utforma samfunn, sier helseministeren. Mener virkelig statsråden at det å innskrenke abortlova er løsninga for å bygge et samfunn med plass til flere? Følgde Anette Trettebergstuen, Ap, opp. Alle vi som har opplevd diskriminering har et solidarisk ansvar for å stå opp for andre som har opplevd det samme, svarer Høie. Sosial ulikskap. Høie ble også utfordret av Ap-representant Tellef Inge Mørland på hvorvidt en innstramming i paragraf 2c kan føre til sosial ulikskap dersom kvinner må dra til utlandet for å få utført senaborter. Jeg godtek ikke premisset om at endringer vil føre til sosial ulikskap, svarer helseministeren. Han viste til føresetnadene for ei endring som statsministeren nevnte tidligere. Internasjonalt omdømme Ap er bekymret for hva omverda tenker om Norge når vi nå diskuterer abortatt. Hva signal mener utenriksministeren det sender til land som USA, Polen og Brasil at norske regjeringsmedlemmer åpner for innstramming av abortlova, spurte Espen Barth Eide, tidligere utenriksminister for Ap. Han peker på en internasjonal utvikling mot flere autoritære regimer, der såkalte sterke menn tek makta, borer fram av populistiske røsler. Utenriksminister Ine Eriksen Søreide påpeker at det ikke er noen motsetning mellom å jobbe for abort i utlandet og ha en diskusjon i Norge om enkelte etiske problemstillinger, med føresetnad om at rettene til kvinner ikke blir svekka. Også arbeids- og sosialministeren ble dratt inn i abortdebatten, da SV kom inn på ordninger som skal hjelpe familier med alvorlig syke og funksjonshemma barn i hverdagen. Når kommer forslaget om å oppheve tidsavgrensinga for pleiepengeordninga, spurte Karin Andersen, SV. Det er ingen som mister pleiepengene de neste 5 åra om en tek ut 100%. Det er viktig å huske på at endringene vi har gjort her er en betydelig forbedring, sammenlignet med ordninger som Karin Andersen aldri så grunn til å forbedre, svarer statsråd Anniken Hauglid. Les mer. Ropstad tek selvkritikk etter abortpåstand. Trur Solberg vil tape. SV arrangerte onsdag føremiddag et mobiliseringsmøte mot svekking av abortlova på Stortinget for ulike kvinneorganisasjoner. Vi ønsker svar på hva regjeringa egentlig driver med, sier SV-leder Audun Lysbakken til NRK. Han tror at Solberg og KrFs nestleder Kjell Ingolf Ropstad vil tape når det gjelder å endre på paragraf 2c i abortlova. Erna Solberg har laga et fryktelig bråk og har utløst mye raseri. Vi skulle gjerne vært uten denne saka, men når regjeringa setter i gang, blir det selvsagt ei sak i Stortinget, og da blir det mobilisering, sier han.
komiker Sigrid Bonde Tusvik var konferansier på møte og er engasjert i abortsaka. Nå blir det demonstrasjoner i 15 byer på lørdag. Vi får se om vi ser forbanna nok ut eller ikke. Folk er generelt rasende på at vi må diskutere abortlova gang på gang. Rettene til kvinner står på spill, ikke foreldre mot et sorteringssamfunn, sier hun.